Mine damer og herrer, hjertelig velkommen skal dere være. Her følger en branninstruks. I tilfelle en brannalarm vil dere høre en talevarsling som ber pent publikum om å forlate bygget via nærmeste nødutgang. Disse befinner seg på første plan, både mot skolen og mot fram. I tillegg det rømningstrapper ved siden av toalettene og i backstageområdet. Toaletter befinner seg altså på begge sider av scenen, både oppe og nede, og handicap-toaletter også både oppe og nede på venstre side av scenen. God fornøyelse! Ta vel imot kveldens programledere og konferansierer Kari Teigen og Odd Terje Lysebo! Velkommen alle sammen. Dette et fantastisk syn. Se alle de vakre menneskene, og så tenk på
det som rører seg her. Tenk hva den forsamlingen har gjort for Larviks folkbefolkning. Det ikke lite I løpet av, ja, alle har ikke vært med I 29 år, men dere har vært med lenge. Det helt fantastisk å se dere, og så tenk dere den drømmeentréen jeg hadde. Nydelig ung kvinne. Og du, takk I like måte, får jeg si da. Gammel, pen bil. Og det beste av alt, og det beste av alt, vet dere hva det Alle kjenner meg. Kultur og musikk, ikke sant? Privatsjåfør fra FRP. Det ikke dum! Kjære alle sammen, velkommen hit I kveld. Alle dere som her, og alle dere som med oss gjennom faktisk livestreaming, det har vi fått til I kveld. Det synes vi veldig stas. Her det sånn at de som kanskje på jobb eller ikke hadde mulighet til å være sammen med oss her I kveld, de får se arrangementet likevel. Og så bare legger jeg merke til en ting, for den glinser så veldig I øya mine. Du har pyntet deg litt I dag. Ja, jeg har pyntet meg. Ja. Du forteller litt om det? Jeg har vært på musikkstemme. Det musikkstemme? Nei, da. Nei, da tuller du Nei, jeg litt stolt av den. Fordi at jeg den første I Larvik kommune som har fått den medaljen. Kanskje jeg har fått noen etterpå. Det KS æresmedalje. Den satt, tenker jeg. Og det får man for lang og tro innsats, så ikke prøv å bytte jobb hvert fjerde år. For da får du ikke medalje, også for at du gjør noe I de årene du her. Det like viktig. Men jeg stolt av, og jeg synes det var riktig å bære den på en kveld som denne, hvor gode kollegaer samlet. Men så ligger noe dessverre I en skuff da. Jeg gjør jo det. Men du sier noe der, innsats. Det kreves jo en viss innsats for å få til et sånt arrangement som I kveld. Og da synes jeg det som hører og bør takkes noen spesielle for at vi får dette her til. Og da har jeg lyst til, eller vi har lyst til, å takke styringsgruppa under ledelse av Hanne Gislund og HR-avdelingen. Så må vi få lov til å takke alle hovedtillitsvalgte, for de har stått også på hjelp til. Og hovedvernombudet og vara for hovedvernombudet. Så takk til dere, for uten dere hadde vi ikke fått det til. Og så det noen flere da. For Bård Jakobsen, som virksomhetsleder for kultur, idrett og fritid. Uten deg og folka dine, så hadde heller ikke dette vært mulig. Dere en gjeng med dedikerte folk som har stått på fra morgen til kveld I flere uker for å bidra til dette arrangementet. Vi må jo nevne kulturskolen særskilt. Ja. Og kulturskolens storband som spilte når vi kom inn her også. Og så det en nøkkelperson. Skal vi kalle han Primus Motor? Jon Magnus Skanke må vi nødt til å nevne navnet på. Da det vel slutt på heder og ære, sånn på den måten. Men vi har et husorkester her, og det Nanset Blåsensemble. De internasjonalt kjente, store konserter ute I Europa og I USA. I idrettsmiljøet så pleier de å si det sånn at Larvik Håndballklubb, det idrettens svar på Nanset Blåsensemble. Men for å skape en minnerik kveld, et avslutningsshow, for Larvik kommune som vi kjenner I dag, så kreves det dedikerte og engasjerte medarbeidere og ledere. Og det kreves også engasjerte politikere. Det kreves at noen tør å by på seg selv. Ha mot å gå foran, og ikke minst stå foran, som nysgjerrige, ærlige og rause. Det tror jeg vi får se her I kveld. Men nå bør vi kanskje la showet starte. Det gikk igjen. Det var tydelig feil på at nå begynner vi. Bra. Vi går av sent.
Thank you.
Tusen takk til spillelista. Etter fjorårets spektakulære og sommerens suksess, så var det jo definitivt et must å få spillelista med på kveldens repertoar. Det Larviksfolk, eller noen som kjenner Larviksfolk, eller som har vokst opp her også, ikke sant? Eller som fortsatt bor her. Og flere av dem har faktisk gått på vår kulturskole, og det er vi jo litt stolte av, synes jeg vi skal være. Det fantastiske artister som skal være med oss gjennom hele denne kvelden. Og da må jeg få lov til å presentere Magnus Aalbu. Liv Neslov. Anders Bjønnes. Hedda Brekke Aronsen. Og de har jo med seg band. Og det Halvard Eggestad på bass. Eirik Fjede på piano. Gabriel Klingenborg på gitar. Og på gitar nummer to så har vi Halvard Nikolaisen. Og til slutt, men ikke minst, Oliver James Haraker på trommer. Jeg ble litt revet med til å begynne med, både av dere og av bilen og henne. Når vi kom inn, så jeg glemte en viktig ting. Og det at jeg skrøt var sjåføren min, men det var også han som eide bilen, Ole Martin Mannvik, som stille med den bilen. Han har en av Norges flotteste samlinger med veteranbiler. Det helt utrolig. Han har 9 biler, og alle like fine som den der. Så at han stilte i kveld, gir vi en ordentlig applaus for det fortjener Ole Martin. Og så må jeg si at videoen fra Larvik, hvor dere så også kjente og kjente steder, var laget av Nils, med det vakre navnet Lysebo. Han jo en dyktig både filmer og til å sette sammen. Men da skal vi videre, og neste nummer applaus for Nils også. Neste nummer presenteres på en spesiell måte, ikke av oss. Først gang jeg hørte den sangen, da jeg og Kristina har vært sammen i kanskje 2 måneder, tror jeg, pluss minus. Og det gikk så fort at det nesten gikk litt for fort, for vi ble på en måte mann og kone over natta. Og i den prosessen hvor det plutselig gikk fra å være forelsket til veldig, veldig trygt, så mistet jeg litt av den nye forelskelsen, for jeg sånn... Jeg vet ikke om man kan skylle på det der apekortet som vi menn ofte spiller på, det med jakt og jegerinstinkt og sånn, men da var det liksom, jakta var over, så jeg var liksom fornøyd, da var det sånn, ok.
Og midt oppi det så ble det veldig rart. Og det holdt på å skjære seg helt, for jeg klarte ikke å forstå hun, og hun forstod vel ikke helt meg heller, fordi jeg tok henne litt for gitt, og skulle også ha... Hun skulle liksom passe litt inn i mitt liv. For jeg var liksom sånn, ja, jeg ikke forelsket lenger, så det blir jo bare sånn her. Vi jo på en måte ment for hverandre, så det ikke noe vits å kjempe for dette her. Og det ble jo litt feil. Veldig arrogant og rart. Så plutselig så sto vi i fare for å gjøre det slutt, selv om vi var kjempeforelsket. Og det var veldig forvirrende og rart. Og så tror jeg ikke vi skjønte det selv, noen av oss. Så hadde vi bare en lørdag utsatt og så på TV og koste oss. Og når vi da så den sangen og innså at det noe som heter kjærlighetssorg, og at ting faktisk kan skjære seg, og man kan gjøre det slutt. Da plutselig våkner man litt ut av den rare bobla, og innså plutselig at, oi, ok. Det var liksom vendepunktet. For da innså jeg plutselig at dette jo den store kjærligheten i livet. Og hvis ikke jeg tar meg sammen nå, så blir jeg tom helt på en måte. Var ikke så flink til å synge. Could give it another shot, but it won't help us. It's so much harder to break up, to make up. Come on, lame, afraid to see me, 'cause we might say something. Thank you.
Tusen takk igjen til spilllista. Jeg har fått beskjed om å si nå. Sånn det, vet du, når man ikke født og oppvokst i Larvik. Og du lærer deg språket, da. Det heter spillelista. Ja, jeg skjønte. Du har vært ute på Agnes her, du vet ikke det. Tenk deg, ja. Jeg skal på Agnes. Er det sånn jeg får grå, da, altså? De lærere nok, men det tar litt tid med de der. Det rykker rykte om at jeg er borten fra Grenland, og det står vær her, jo. Sånn det, vet du. Vi så veldig gjerne. På andre siden av den der, hva heter det der borte? Langgangen? Ja, nesten borti der. Det en annen verden, vet dere. Ja, ja. Visst og gjerne, vet du. Sånn det. Men nå kommer det som morsomt. Ja. Nå må dere glede dere. Det nemlig lagt ned mange minutters og timers med arbeid og øving. Fordi det faktisk sånn at mange av våre ansatte og ledere skal stå på scenen her i kveld og synge. Og være korister. For våre vokalister i kveld. 60 stykker delt inn i tre lag. Så her blir det litt konkurranse, gjør det ikke det? Jo, det gjør det. Det vet ikke korsangerne. Jeg tror ikke si det, for da hadde ikke blitt med, tenker jeg. Men dette altså egentlig en konkurranse om hvem som best. Vi har en jury oppe i Lardal. Vi har en i Stavern, og så en ute i Kjølling. Og vi skal møte juryene senere når alle har sunget. Og så i tillegg til det så har vi mentometer, slik at alle applausen blir målt. Og det blir lagt inn i bedømmelsen til slutt. Så det der blir veldig bra. Men jeg har lyst til å si en ting som jeg synes er veldig flott. Og det at da vi lyste ut dette her og ville ha sangere til å være med, Så var det mange som ville være med. Og så var det en del som hadde fryktelig lyst til å være med. Lederne hadde gjort alt de kunne, lagt alt til rette. Rådmannen sa, her skal det ordnes. Og direktørene, her skal det ordnes. Ikke noe tull, de skal være med. Men så kommer folk til meg, og så sier de at for de eiler om at dessverre, Terje, men jeg kan ikke være med. Du skjønner at jeg nødt til å være på den og den jobben. Jeg nødt til å være på den og den jobben. Det flott, altså, at våre ansatte, jeg bruker ordet våre, for jeg jo Larvik, jeg også, så gjør dette her, at de virkelig tar, det så viktig for dem, at de kan ikke svikte brukerne, pasientene eller elevene. De kan ikke stille, selv om de har lyst og alt har lagt til rette. Men heldigvis det mange som har fått det til, og det vi glad for. Og vi håper at neste gang vi gjør det, at alle får anledning. Men jeg i hvert fall personlig setter pris på den samvittigheten som alle har for å gjøre en jobb. Det synes jeg veldig bra, og jeg ekstra takknemlig for de som møter. Absolutt, absolutt. Og da det igjen. Må jeg bare si, da, for da det jo litt ekstra gøy at vi kan faktisk streame. For det faktisk mange på jobb i kveld. Så derfor har de muligheten til å likevel være med på et sett og vis. Ja. Og innslaget presenteres som vanlig, men koret, kom fort! I sommer så var jeg på ferie sammen med mannen min, sønnen min, og ei venninne som jeg har delt mye med, og hennes. Når vi kjørte rundt i Frankrike, så hørte vi mye på Cezinando på full guffe i bilen. Jeg kan relatere til den sangen både i jobben som lærer og i rollen av å være mor. Og det budskapet jeg stadig ønsker å formidle til egne barn, at de gode nok for den man er. Og derfor denne sangen jeg valgte. Det en ny herlig sang, og det mye nytt som bra. Vi perfekt, men verden ikke det. Øynene blanker enn arkene som det ikke så ut. For alle slagene og sparkene, jeg bare en gutt. Alene med alle tankene som vi perfekt, men verden ikke det. Av
setter til elefantene Sier vi de samme tingene til vi begge to blir vant med det Blir det til slutt noe sant I det Jenter helt gjerne, gutter klin kokos Og alminneligheten tok oss Så lite håp har noen gang hjulpet noen Og verden har ikke noe penger på oss Jeg blir sjalu og verden blir ikke det Men verden full av blikkene Alle prøver å kvittes med finnes ingen logikk I det Alle bare skuespiller og ingen husker replikkene Og vi kan ikke si flere Hva som helst, bare ikke det Vi de eneste oppriktige Jeg og du, bare at vi begge hver for oss Det den viktige detaljen som vi sliter med Og la oss ikke utsjofe stjerner Se hele verdensrommet slåss Kun for våre øyne, vi full og vi høy Og jeg kan sverge at verden spinner rundt oss Verden ikke bra nok, vi perfekt Perfekt, lover dette perfekt Verden kan ikke ta oss derfor perfekt Perfekt, la det være erkjent vi for Jeg en ung mann og forelsket I en demon Denne verden ikke skapt for deg og meg Jeg sverger det finnes en konspirasjon Du satt over meg på stasjon Pupiler enn jeg løser de romer en dimensjon hver Jeg ikke venn din, du ikke venn min For evigheten bor her Og vi vet, vi perfekt, men verden ikke det Øynene blanker enn arkene som de egentlig så ut Som alle slagene og sparkene, jeg bare en gutt Alene med alle tankene som Vi perfekt, men verden ikke det Jeg setter telefantene, sier samme ting At vi begge to blir vant med det Blir det til slutt på sant I det Verden ikke bra nok, vi Fantastisk opptreden av vokalgruppe 1. Så må dere huske på at det her det mentometermåling, så vi må give på. Her skal vi skape magi I kveld. Vi skal skape skikkelig Grand Prix-stemning. Det liksom vår ambisjon. Det vi har lagt lista der. Kveldens neste artist heter Lisa Glemming. Hun selvfølgelig også fra Larvik, men bor I Oslo. Hun har vært elev ved kulturskolen, og hun har faktisk også vunnet drømmestipend I 2013. Lisa både tekstforfatter, hun komponist, men også sanger. I kveld, sammen med Spillista, sa jeg det riktig nå? Nei, Spillista. Spillelista, det var da forferdelig. Takk. Ta vel imot Lisa Glemming! It might seem crazy what I'm about to say She's here, you can tell
probably warn you I'll be just fine. Hey, yeah. No offense to you, don't wanna waste your time. No, here's why. Because I'm not long if you feel like a room without a roof. Because I'm not long if you feel like happiness is the truth. Because I'm not long if you know what happiness is to you. Because I'm not long if you feel like that's what you wanna do. Happy. Bring me down, can't nothing. Happy. Bring me down, I said my level's too high. Happy. Bring me down, can't nothing. Happy. Bring me down, I said my level's too high. Happy. Bring me down, can't nothing. Happy. Bring me down, happy. I said my level's too high. Happy. Happy. Bring me down, can't nothing. Happy. Stor takk til Lisa. Henne skal vi få høre mer til. Kottom for det meg. La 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 la. Jeg det travelt fra morgen til kveld, tro meg. La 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 la. Åh, for et herlig liv. Åh, hvilke gleder. Åh, hvilke gleder. For en barber. Av mitt format, av mitt format. Ah, bravo Figaro, bravo, bravissimo, bravo! La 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 la! La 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 Alltid på pletten klær til å gjøre det som behøves natt og da. Ingen barber kan vel ha det bedre. Ingen I verden kan ha det så bra. Tra-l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 a-
Kammer och kniver och saxer och tänger lyster mig alle här i min makt. Kammer och kniver och saxer och tänger lyster mig alle här i min makt. Mange slags uppdrag får jag i stillhet. Både av damer och kavallerer. Både av damer, la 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 la. Och vår ordförer, la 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 la. En barber. Ha mitt format, ha mitt format. Alla behöver mig och alla känner mig. Unge och gamle, damer och herrar. En ska barberas, en ska friseras, en årlatus, en ska parkeras. Alla behöver mig och alla känner mig. Alla behöver mig och alla känner mig. Ha med barberingen och friseringen och parkeringen. Hej, cigarro. Vad kan hända här? Figaro! Figaro, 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 Figaro! Åh nej, nu klarar det sig. Jag ber dem, kom ena gången. Ta det med ro, ta det med ro, ta det med ro. Åh, vad de maser, hyler och raser. Kom ena gången, ta det med ro. Figaro, är här. Hej, Figaro. Är här, Figaro här, Figaro där. Figaro här, Figaro där. Figaro högt, Figaro lågt. Figaro sist, Figaro pist. Kommer på fläckesol som ett lynar. Alldeles faktor som här i vår by. Här i vår by, här i vår by. Här i vår by, här i vår by. Tack för hjälpa. Abra vår Figaro, bra, bra, visst. Abra vår Figaro, bra, bra, visst. Espen Langvek, kjære venner. Espen Langvek, operasanger fra Larvik. Ansatt i Norsk Opera tidligere, men han valgte å bli operasjef i Nord-Norge, Tromsø, i stedet for å være vanlig sanger i Oslo. Vi skal høre mer til Espen. Han har gått på skole i Larvik. Mange har sikkert hatt den her. Og han har spillet i Larvik skolekorps og vært en av gutta i byen. Da skal vi videre. Ja, takk til en særdeles sporty ordfører, det må jeg virkelig si. Ja, vi skal videre. Neste artist på lista, selvfølgelig også Larviks jente. Det forferdelig dette her. Jeg skjønner jeg må flytte til Larvik. Ja, men det må, har du oppdaget det nå da? Endelig. Rebecca Isaksen er vår neste artist. Hun er også kveldens yngste artist. Men her skjønner vi jo at alder er ingen hindring. For Rebecca, hun har vunnet pris på pris. Hun vant årets drømmestipend 2017. Hun har vunnet Arve Tellefsens talentpris og Vestfoldsprisen i Midgard-konkurransen. På fiolin, ta vel imot Rebecca Isaksen. Trenger du stemmetone? Ja, da får du det. Hun skal spille
et stykke av Edvard Lalo, som heter Symfoni Espanol. Og det stykket skrevet etter inspirasjon av en nordmann, som heter Johan Svensson, som var i Paris sammen med Pablo Sarasate, den store fyrionisten, som dette stykket tilegnet. Så nå får vi høre Larviks svar på Sarasate. Thank you.
hjertelig takk til Rebecca og til Larvik Kulturskole, som har så dyktige elever. Det verdt å merke seg. De har mange elever, og noen av dem blir ekstremt dyktige. Takk skal de ha også. Da skal vi videre. Da skal vi videre. Og nå det... Vokalgruppe 2. Ja. Yeah. Og vi må minne om mentometer... Ikke sant? Vi må få opp stemningen her, og trøkket må på. Så her gjelder det å klappe, så det beste vokalgruppa vinner til slutt. Det vi det vi håper på, det ikke det? Jo. Jo, det det gjelder. Og det bare å begynne med en gang. Kom igjen, gruppa! Den låten her en låt som faktisk ikke blir spilt så mye hjemme hos oss lenger, fordi den hører til en epoke som var fri for barn, og en helt annen tid i livet. Den har følt oss fra vi sluttet å være studenter til vi begynte å bli arbeidsmaur. Vi fant ut at vi måtte finne på noe hyggelig i helgene når vi flyttet fra Trondheim og hadde god studentliv og var uten venner og sånn, og måtte klare oss selv i helgene, og da satte vi på denne sangen her for å få litt god stemning i hjemmen. Og vi hadde et godt forhold til Beatles fra før, men denne sangen hadde vi ikke hørt så mye. Så den låten den alltid med på å lage en god helg, med et veldig bra riff. Den heter Hey Bulldog. Applaus, kom igjen! Høyt!
Takk til fantastisk fremførelse for vokalgruppa nummer to. Jeg fikk lyst til å prate litt med deg, Lisa, når du først hjemme i Larvik. Hvordan det å være hjemme? Skal jeg ha mikrofonen? Ja, det burde du ha. Det alltid veldig hyggelig. Alltid kjempehyggelig å være i Larvik. Og spesielt når jeg får synge på arrangement som det her. Så hyggelig å høre. Hva det aller viktigste som du har tatt med deg videre i din karriere fra Larvik? Som sanger og låtskriver så det nok de mulighetene og erfaringene som Larvik har gitt meg. Det har vært veldig verdifullt videre i karrieren da. Mm. Det flott å høre. Flere av oss her i kveld jo både ansatte, ledere, medarbeidere og politikere. Men vi jo også kanskje foreldre. Vi tanter og onkler, og kanskje også flere av oss besteforeldre. Og da lurer du sikkert på hva kommer nå. Men siden da sang og musikk står så høyt på lista i kveld, hva ditt aller viktigste råd til oss som skal sørge for at Larvik sin befolkning får med sine talenter videre? Nå tenker jeg at det å fortsette å ha gode tilbud for unge talenter, for unge musikere og for gamle, selvfølgelig, alle som driver med musikk. Skape muligheter, skape en scene der folk kan vise seg frem og få vist musikken sin, talentet sitt. Og fortsette med kulturskoletilbudet, for det har vært kjempefint for meg, og jeg vet at det har vært det for mange andre også. Til at Lisa kom hit til oss i kveld, det må vi jo se. Kom hele veien fra Oslo. Ja, det veldig hyggelig. Og nå skal vi høre Lisa fra en helt annen vinkel. Nå skal hun synge opera. Og hun skal synge en av operalitteraturens vakreste melodier av Puccini. Og den ifra en av hans korte operaer. Han laget tre små korte operaer. Og fra den operaen så det en sang som heter O mio babbino caro, å kjære far. Og det handler om en ung pike som forelsket i en gutt, naturlig nok, som det i disse tider den gangen også. Men de får ikke lov til å være sammen og får ikke lov til å gifte seg, fordi det en feide mellom familien til denne piken og familien til gutten. Altså en sånn Romeo og Julie-greie, akkurat det samme. Og hun synger hun ber på sine knær for sin far, om at han må la henne få lov til å reise og kjøpe sin forlovelsesring. Hvis ikke hun gjør det, får lov til det, så går hun på broen Ponte Porcio, og så hopper hun i elven og tar sitt eget liv. Dette egentlig en litt vanlig ungpike påvirkning av en litt svak far. Det mange som har prøvd seg på den før. Og nå skal dere få høre Lisas versjon. Vær så god. Thank you.
kissed her and she kissed me. Like the fella once said, ain't that a kick in the head? The room was completely black. I hugged her and she hugged back. Like the sailor said, quote, ain't that a hole in the boat? My head keeps spinning. I go to sleep and keep grinning. If this is just the beginning, my life is gonna be beautiful with sunshine enough to spread. It's just like that fella said. Tell me quick, ain't love a kick in the head? Like the fella once said, ain't that a kick in the head? Sailors said, quote, ain't that a hole in the boat? My head keeps spinning. I go to sleep and keep grinning. If this is just the beginning, my life's gonna be beautiful. She's telling me we'll be wed. She's picked out a king-size bed. I couldn't feel any better, or I'd be sick. Tell me quick, oh, ain't that a kick? Tell me quick, ain't love a kick? Anders Jønnes, mine damer og herrer. Anders Jønnes. Takk skal du ha. Veldig bra. Ja, da får vi kjøre på videre. Vi går videre til tredje vokalgruppe nå. Tredje vokalgruppe. Sjansene til å vinne fortsatt der. Hvis dere har mange gode venner der, så vinner dere på applaus. Vi begynner, tredje gruppe. Jeg har et godt minne om en sang. Det var sommeren 1997, og vi har kommet til august. Vi skulle kjøre båten fra Stavern og ut til hytta i Brunlandes. Det var broren min og sønnen hans, som den gangen var 10 år, og sønnen til storesøsteren min, som da var 13. Og på vei over så kjører vi over rakkeboene, og der det mye skjær. Da husker jeg broren min lærte meg hvordan jeg skal peile inn svenner og hytta. Og i det her så stopper vi båten litt. Og så slår vi av motoren. Og så blir vi enige om at vi kan jo bade. Og så hopper vi ut i hele gjengen. Og det nydelig vann. Og vi ligger ikke på svar engang. Vi ligger bare og flyter. Uten dregg. Og mens vi der ute og bader, så kommer den låten på radioen. Og hver gang jeg hører den etterpå, så blir jeg tatt tilbake til det øyeblikket. Dream a little dream of me. Stars shining bright above you. Breezes seem to whisper, I love you. Birds singing in the sycamore tree. Dream a little dream of me. Sing nighty night and kiss me. Just hold me tight and tell me you'll miss me while I'm alone and
they be. Dream a little dream of me. Det ikke vakkert da, at kollegaene stiller opp på den måten? Vi har hatt to korte øvelser under ledelse av Magnus og Hedda. Veldig dyktige og inspirerende folk, selvfølgelig. To øvelser, og så liten generalprøve i dag, og så presterer de dette her. Det svært. Full applaus til alle. Det fortjener alle. Ja, nå vi spente på juryavgjørelsen, men vi må holde oss litt til. Vi må det. Ja. Vi fant ut tidlig at vi ønsket ikke å ha noen taler her. Det skulle ikke være sånn fest eller sånt show. Det show, så det ingen som går fram og sier god dag. Men da det show, og det det vi prøver å, eller det vi har nå. Men så var vi litt heldige. Vi var litt heldige fordi at her om dagen så var et innslag på frokost-tv. Stemmer det. Og det passet akkurat for oss. Veldig. Så da fikk vi ordnet det sånn at vi kunne sende det frokost-tv-innslaget her. For det har faktisk relasjon til det som foregår i dag, og for det denne anledningen her. Absolutt. Så nå gleder vi oss til det. Rett og slett. Vær så god. Tenk det, Ingevild. Nå det faktisk 29 år siden Larvik-samfunnet var i endring. Altså, da var det fem kommuner som skulle bli til en, og nå vi faktisk oppe i det igjen, 29 år etterpå. Nå skal vi bygge en ny kommune. Ja. Det blir gøy. Ja. Tror du ikke det? Det blir kjempegøy. Ja. Hva tenker du når liksom, du har jo vært med en stund da. Hva tenker du når du ser liksom tilbake, hva liksom som kjennetegner Larvik? Hva som kjennetegner Larvik, da har jeg heller lyst til å starte med å si noe om, som du vet, så har jeg også en fortid i Lardal. Har vel hatt mest av tenkelig verv også i den kommunen, også som leder idrettslaget der i mange, mange år, sånn sett. Fylkespolitiker, ser hva som skjer også rundt om i fylket. Så sånn oppsummert, så ser jeg faktisk nå og tenker at det på en måte så ringen på en måte sluttet. Altså fem kommuner som ble til igjen i 88, og nå har vi gått nye runder, og det helt naturlig at det ble Larvik, sånn sett. Og det noe av det som også symbolikken i nye kommunevåpnet vårt. Det jo altså livskraften og med vann som en nødvendig livskraft som skal kjennetegne den nye kommunen igjen, så på en måte sånn sett har ringen sluttet, tenker jeg. Ja, hvis jeg skal si hva jeg tenker om hva som kjennetegner organisasjonen, da, eller den kulturen som vi har, så er det å spille andre gode. Det synes jeg ganske sånn unikt for Larvik kommune. Det på mange måter en sånn lite pompøs organisasjon. Da. Vi liksom ganske fremoverlent, og vi synes det gøy, og når det spørsmål om, ja nei, skal vi slå oss sammen med Lara? Ja, for ikke. Hvorfor skal vi ikke det? Jo. Selvfølgelig skal vi det. Det handler om raushet. Ja, rett og slett. Rett og slett. Det det jeg i hvert fall kjenner på. Også en enorm lojalitet både til brukere, det å sette de vi skal gi tjenester til først. Og så vi, jeg tror egentlig de ansatte også veldig lojale mot folkevalgte beslutninger. Det litt sånn, det de andre, det det vi skal levere, det det som er det viktige. Ja. For det jo noe med,
sier jo det i noen sammenhenger, og hva en kommune, og ja, hvorfor har vi en kommune? Og en kommune jo deg og meg, sånn sett. Så vi har noen faglig dyktige mennesker som skal levere en tjeneste, sånn at det ordentlig for oss å kunne bo her. Om det barnehage, skole, voksenalder og eldreomsorg og helse, liksom det hele livsløpet. Så det det som liksom en kommune. Og så heldigvis så har vi noen utviklingsprosjekter også da. Ja. Så vi gjør det litt spennende og... Det litt gøy. Litt gøy, ja. Man må jo ha litt gøy, og, også på jobben. Og ta den sesongen, kan si, den sommeren vi har bak oss nå. Ja, vi våger den påstanden at jeg tror vi aldri har hatt mer, kan si, arrangementer, festivaler, kulturarrangementer, enten det musikk, ja, sang, dans. Det er helt enormt, altså, det som Og det ser vi veldig godt, for det handler mye om identitet. Jeg skal være varsom å trekke fram for mange eksempler, men og heldigvis så har vi det sånn at bare så helger da, Havna, Stavern, Ula, Kvelde, Varne, Svarstad etter hvert også, det jo en egen identitet og stolthet, og den skal vi ta vare på. Og da et stikkord til deg, Rune, som jeg vet du veldig opptatt av. Okay. Frivillighet. Ja, ikke minst. Det jo det som hele drivkraften. Det jo hele drivkraften i en kommune. Ja, det går fort mot nyttår. Altså ny kommune fra 1.1.18. Hva tenker du, rådmann? Hva gjør du? Nei, altså når de ansatte i Larvik fikk spørsmål om er det greit å slå seg sammen da med Lardal, så hørte jeg bare ja, hvorfor ikke? Og det må jeg bare si at etter å ha fått lov til å være rådmann i den korte perioden nå da, i år, så blir jeg utrolig ydmyk og stolt over så mange ansatte som hver dag setter seg selv til side for å yte en tjeneste til beste for andre, for å gjøre Larvik til et bedre sted å bo, rett og slett. Og det synes jeg kjennetegner de ansatte i Larvik, og det må jeg si at jeg har lyst til å takke de for, altså. Vi har jo vært litt rundt på sånn og besøkt enkelte virksomheter, og da blir jeg alltid utrolig imponert over den kompetansen som er. Og jeg tror at Lardal har tilsvarende kompetanse. Og jeg tror at vi dette blir bra, tror jeg. Ja. Ja. Det tar vi. Ja, kjempe trua på det. Nei, vi stolte også fra folkevalgte. Det et mediebilde som blir skapt noen ganger. Men uansett, vi som folkevalgte kjempestolte av jobben som alle ansatte gjør i Larvik kommune. Så det heier vi på. Ja, det sånn er det. Det mener jo prikken. Så skal vi rett og slett ønske alle våre ansatte lykke til. Takke for jobben dere gjør hver eneste dag. Og lykke til i fremtiden. Og vi gleder oss. Vi gleder oss. Ja. Nå skal vi opp. De skal ikke få lov å tale, men vi vil gjerne ha dem fram. Og vi vil på vegne av alle ansatte få takke ordfører og rådmann for det de har gjort for Larvik kommune og det de kommer til å gjøre for Lardal. Og det gjør vi bare med en enkel blomsterbukett. Vær så god, Hanne. Ja, i kveld så feirer vi for det som har vært. Og vi takker for all innsats som er lagt ned gjennom de 29 årene siden sist det var kommunesammenslåing. Det var i 1988. Vi takker for alt som er lagt ned av arbeidsinnsats for ledere og medarbeidere. Og så er det jo nå på tide da, å gi stafettpinnen videre. Og da ønsker vi påtroppende ny rådmann
opp på scenen. Er du litt tidlig ute? Jeg det? Er det ikke et innslag til min spillelista? Ja, det er det muligens. Er det jeg som er på jorda? Nei, jeg trodde jeg var helt sur, Emma. Ja, du gjorde det så flott. Ja, takk. At jeg synes du skal få lov til å gjøre det. Ja, vi gjør det en gang til etterpå. Ja, det er greit. Vi tar en runde med spillelista først vi, og de presenterer sin video, så skal Kari få lov til å si det samme en gang til. Jeg var så utålmodig, vet du. Vi gjerne kommer i gang med de kommunene her da. Vær så god, spillelista. I 2001 så var jeg på speiderleir i Rinkaby i Sverige. Jeg var 14 år, og resultatet fra den speiderleiren ble et livslangt kjærlighetsforhold. Jeg møtte en gutt som heter Jan. Han bodde i Stockholm, og jeg bodde i Stavanger. Vi var kanskje kjærester et års tid, men det kunne jo ikke være. Men mitt forhold til Håkan Hellstrøm, som Jan introduserte meg for på den speiderleiren, det står fortsatt sterkt. Og Håkan Hellstrøm har en sang som heter «Kom igjen, Lena». Og det en sang som jeg alltid har satt på når det har skjedd et eller annet bra. Hvis jeg gira høyt oppe, nettopp har fått et kyss fra en gutt jeg har vært forelsket i, vært på jobbintervju og gjort det bra. Det en sang jeg satt på morgenen før jeg skulle gifte meg. Og nå har jeg så mye gode minner og gode følelser knyttet til den sangen, at om jeg har en litt dårlig dag, så kan jeg fortsatt sette på den sangen, og så går alt bra. Oh!
Hjertelig takk til spillelista. Ekstra god applaus, de fortjener det. Det var jammen meg godt at vi ventet på den, for da kan jeg få lov til å si kom igjen da, Jan Arvid! For da det jo sånn at i og med at vi har gitt blomsterbukett til avtroppene, får vi si, rådmann, og altså ordfører, skal fortsatt være ordfører i ny kommune, så det viktig for oss å markere overgangen også til noe nytt. Så med det... Jeg har lyst til å si noe til Jan Arvid, for at jeg har kjent den så lenge. Jeg skal ikke si alt til Jan Arvid. Nei. Første gang jeg traf var oppe i Odalen. Da var han kulturhussjef. Han har rett til bakgrunn, ser du. Han har det. Men så skal jeg ikke dra det videre, men jeg har lyst til å si dette med Lardal. Det liksom så stas det med Lardal. Jeg tror ikke dere helt skjønner hva dere går inn i. Altså, jeg har vært gift med ei fra Lardal i snart 50 år. Jeg vet hva det er. Like før vi gifta oss, så var vi i et annet bryllup, det hadde ikke noe med Lardal å gjøre, og der var ei tante til kona mi, og hun dansa jeg med, så sa hun til meg, du må passe deg for hun der, sa hun. Hun fra Lardal, og de så sta. De vet akkurat hvordan de skal ha det, men får det som de vil, da det greie. Og det var greit det. Kona mi har fått det som jeg har vitt hele livet, og jeg har hatt det helt overleit. Så Jan Arvid, kunsten la dem få det som de vil. I hvert fall, lat som om. Lykke til, Jan Arvid. Da skal vi ha Espen tilbake. Ja. Og jeg har lyst til å prate litt med Espen, fordi at jeg har jo kjent den han sagt fra han var født. Da han begynte å spille trompet i Larvik skolekorp, så han bodde i gata like bortafor. Og jeg må innrømme at hvis noen hadde sagt til meg den gangen at han puslet rundt, at det skal bli en svær operasanger. Og det var, ja. Men det har du blitt, Espen. Men ja. Jeg lurer på, når du tenker tilbake til Larvik, hva det betyr ikke noe for deg? Hva tenker du egentlig? Jo, det betyr veldig mye det, altså. Larvik du kommer ikke ut, du kan ta gutten ut av Larvik, men du kan ikke ta Larvik ut av gutten. Og det veldig sant. Jeg tenker på 17. mai med tunge bakker opp til Bøkskreven. Og en litt ivrig dirigent som absolutt skulle ha gammel jegermarsj den siste biten opp. Når vi var sliten nok som det var, men det var bare det var tungt. Det var godt å komme fram til slutt. Men jeg tenker på det. Jeg tenker på teaterforeningen som jeg var med i. Rising i Kufen. Jeg mener, det var sånn en blanding av kulturelle aktiviteter som til sammen bygde opp under det jeg var. Jeg fikk jo til og med, sammen med min barndomsvenn Øystein Bårnes, så fikk vi til og med ifra kommunen et stipend på 1500 kroner for å lage film. Så vi fløy rundt i Bøkskreven og filmet trær og steiner og greier og holdt på. Skulle bli så fint. Det ble ikke noe av det, men poenget jo at kommunen tør, eller vil, og ser to gutter som har lyst til å sagt, ja, vær så god. Og så blir det noe av de andre enden. Det blir kanskje ikke akkurat det, men det alle måneder drar som heter, og man bygger stein på stein. Så, nei, jeg tenker på en god oppvekst, trygge omgivelser og hansemann og sånn. Beste pizzaen i Norge. Og så har karrieren gått med sang inn i Norsk Opera, og ja. Det ikke mange de senere år som har fått fast ansettelse som solist i operan, men det har Espen klart. Og hvordan var operasangerlivet? For du jo ikke det nå lenger. Nå du operasjef, men vi skal komme litt tilbake til. Ja, nei, altså sangerlivet først jo veldig... Det rart med det. Du utdanner deg i mange år til en jobb som ikke finnes, på en måte. Ja.
Og så det var freelancer til å begynne med. Var rundt og sang i Kristiansund og på Ringsaker og ja, disse store stenene som spiller opera. Metropolene i Norge, der det skjer. Og det jo usikre tider, så, og målet var jo hele veien. For meg da, jeg har aldri hatt noen sånne veldig internasjonale ambisjoner om å reise ut og bli stor stjerne i Klosettendorf. Det har ikke vært min greie. Men norsk opera har alltid vært viktig, og det fremdeles. Og når jeg da fikk mulighet, ja, det var jo ja, mulighet og mulighet. Det var 3 dager med audition, og det var liksom 60 mennesker hver dag. Og så var det 4 som fikk jobb. Så det sier jo litt det da. Så det var jo ikke at den fikk muligheten. Den tok jo tak i det med begge hender. Så betyr jo det noe som de færreste utøvende musikere har. Det betyr fast inntekt, det betyr sikkerhet, det betyr mulighet til å utvikle seg og til å kunne si nei til jobber. Og det faktisk ganske viktig når du skal være utøvende musiker og utvikle deg i faget ditt. Du må kunne si nei av og til. Og så det det har betydd. Men så har jeg gjort det, og så har jeg skrudd sammen sånn at da begynner jeg, hva neste oppgave? Og så da ble du operasjef. Ja. I Tromsø. Kom fra snøvær, fly en halvtime forsinket på grunn av snø. Ja, de måtte brøyte rullebanen. Ja. Kommer du ned til Larvik og regn? Ja, og regn, ja. Det mildere her. Ja, da. Nei, men det fine nordnorsk opera- og symfoniorkester, NOSO, i Bodø og Tromsø. Så vi har en svær landsdel å dekke, og det fantastisk morsomt å være der oppe. Det et lekent orkester, jeg kaller det for Nord-Norges Kork. De med på alt mulig og spiller, og de har vært på en svær Japan-turné og både internasjonalt og nasjonalt og lokalt og regionalt, som det heter. Fikk vi med noen sånne ord som dere liker. Så det et fantastisk sted å være, det må si det. Spennende. Vi veldig glad for å ha deg her, Espen. Takk for det, like måte. Og hva har du lyst til å synge for oss nå? Nei, nå jo sånn at, tenk at de sa det var 29 år siden det ble slått sammen sist gang. Ja. Jeg sier, det rart hvor svært stavaren har blitt egentlig til slutt. Det liksom... Du som fra Rønningen. Ja. Nei, men jeg husker liksom det gamle kommunevåpnet med Bøkkefjellet og Krone og liksom grevskap og alt det. Det liksom morsomt. Nei, men så grensene utvider seg. Men grensene jo allikevel bare akkurat rundt her, da, i hjertet. Og da det jo bare en sang som handler om det, nemlig Anthem fra Chess. Hæ? I cross over borders, but
fantastisk. Helt fantastisk. Ja, da vi kommet mot... Vi nærmer oss nå, ja. Ja, vi gjør det. Vi Dette gjør varer det. Ikke evig. Nei. Vi gjør ikke lar vi komme Dessverre. Der. Dessverre. Det vel sånn da at vi skal få et resultat, var det ikke ja, sånn? Ja, nå skal vi få resultat. Og da skal vi få kontakt med juryene. Jeg bare lurer på om vi skal gå ned, ja, for at de kommer på video her. Vi har kontakt med... Først det vel... Svarstad-juryen. Jeg vil se om vi kan få kontakt med dem. Vi kan stå her, vi, Kari. Ja. Skal vi se? Der har vi kontakt med Lardal-juryen, ja. Der har vi den. Det går bra. Det ikke sesong for jakt på holder nå. Å, gode Gud. Juryens kjennelse nå fra Lardal, det kor nummer én. Kor nummer én. 9 poeng. 9 poeng. Kor nummer to. 11 poeng. 11 points. Kor nummer tre. Det ble strykt, eget. Det var ikke rare greiene. Nei. Skal vi gi de 8 nå? Ja, og 7. 7? Ja. 7 point. Ja. Men det var i hvert fall, dette var juryen i Svarstad. Dette var fra juryen i Svarstad, ja. Ja, og det ble veldig bra. Veldig bra. Ja. This is the result from the Steven jury. Ja, bra. Veldig bra. Yes, we have to take it in English then. Take it in English. Yes, choir number one. 9 points. 9 points. Nei, engelsk. Engelsk, ja. And choir number two. 12 points. 12 poeng. 12. Ja, det fransk det. Ja, and the choir number 3. Det var ikke rare greiene, men. Men 5. 5 poeng. 5 poeng, ja. Og dette, det var resultatene fra juryen i Stavern. Stavern, ja. Det bra. Juryen fra Kjelling. Og, oi. Her kom... vi skal be koordinatoren komme. Ja. Oh, Kjellingjuryen har kommet til følgende kjennelse. Kor nummer tre. Mu, mu, mu. 12 poeng. Og kor nummer én. Mu. 7 poeng. Og da har vi en kor nummer... Hva blir det? Mu, mu, kor nummer to. Mu. Som har fått... Ja. Skal vi gå og melke det? Gå, Kirst! Ta, ta! Oi, oi, oi! Ja, som ble det der da? Klarte du å oppsummere det? Det ble litt vanskelig, for vi fikk ikke den siste. Men har du hatt kontakt på øret? Ja, det skurret i hvert fall noe her, men nå skal vi høre om... Ja, nå, vent litt. Ok, nå får jeg noe på øret her. Har de satt sammen de hovedjuryen sitter og regner sammen, så du har resultatene? Jeg får resultatet på øret nå. Ja, da tar vi den. Ok. Kor nummer tre. 49 poeng. Ja! Yeah. Ja! Yeah. Ok, nå får jeg en kor to her. Vi klare? Ja. Kor nummer to. 49 poeng. Ja! Bravo! Ja,
Ja, det kan jo ikke gå fortere enn jeg får det på øra, da, nei, så du får bare vente. Det veldig bra. Det spennende. Ja, nå det spennende. Det virkelig spennende om vi har en vinner der nå, altså. Ja, nå får jeg det. Kor nummer tre. En. For du begynte med tre. Her, vet du. Det feil i tallet. Det sikker på at det de riktige fra vinner. Ja, ja, det må jo være det. Det må jo være det. Fint. Kor nummer en. 49 poeng! Ja! Da ble det uavgjort, og vi må ha omkamp. Og det tar vi ved neste kommunesammenslåing. Og da tar vi med hele Grenlandsområdet her. Ja, det synes jeg var veldig lurt. Stor applaus til alle kora. Kjempeinnsats. Veldig flott. Da vi jo kommet dit da, at vi får runde litt av. Ja, det vi nå. Det har vært en minneverdig kveld. For oss i alle fall. La oss håpe at det har vært dere for dere også. Det har vært en fantastisk kveld preget av mye flott musikk. Snart så et kapittel offisielt over. Det litt vemodig. Men det åpner jo også muligheter for noe nytt. Så da håper vi at dere alle sammen har hatt en fantastisk kveld. Har du lyst til å skyte inn noe her på slutten her da, så får du lov til det. Og jeg vil gjerne takke alle medvirkende spillelista for fantastisk innsats. Og ikke minst Nanset Blåseensemble for fantastisk innsats som husorkestre. Ekstra applaus for Blåseensemble. Og her sitter det en lang rekke kommuneansatte som burde vært her hos, i salen, men de heller her og spiller til stor glede for oss andre. Og så vil jeg gjerne også si takk til Kari som jeg har fått lov til å ha med. Jeg veldig glad for at du ville. Jeg spurte om hun ville være med, og det var liksom ikke blopp, så var det ja. Det var bare rett på. Og det synes jeg var veldig moro, og jeg synes det har vært fryktelig moro å ha det her. Så vi gjør en liten inn i morgen også. Ja, ikke sant. Så, det bør ikke være så mye publikum da. Nei, det går fint. Men takk til deg også. Du har stått på virkelig gjennom flere måneder. Vi vet at dette her har vært mye jobb for å få til. Så du en ildsjel, rett og slett. Så jeg synes du også fortjener en stor applaus. Da avslutter vi med et lite musikalsk fyrverkeri med Nanset Blåseensemble. Ja. Med det sier vi takk for oss. Det blir litt blomster etterpå, og så er vi takk for i dag.